har vi bra team. Du handler. Jeg trener. Så må jeg trette på. Og jeg liker jo egentlig å handle. Så det her er sacrifices. Egentlig så hadde det vært motsatt, men siden det er jeg som har tatt børnsutøveren, så er det jeg som får trene da. Det gikk jo fint. Er maten klar? Nei. Vi har skaffet ved i tyngdkrysset. Ligger bak butikken. Vipsa penger. Er det sant? Ja. Alt hva du har fått til. Jeg har testet den i rulleskjøpet. Ny vei, tenkte sånn. Skulle man flytte til leiret, kanskje? Så fint var det faktisk. Ny hoppbakka. Ja, ikke sant? De har alt her. Skiskytteranlegg. Det er den som mangler. Du stopper på. I hjelp, selvfølgelig. Boom! Skal jeg ta med kaffe, kanskje? Litt sent for det. Litt sent. Litt sent. Vi får vei hjem. Hvor lenge siden er det vi kom til camp? Halvtime? Ikke mer. Enkel middag. By moi. Pulled pork. Der har vi juksa litt. Den var ferdig variant. Med løk, purre, sopp og raspet søtpotet. Stekt i masse smør og salt. Mm. Fornøyd. Full. Full dag. Startet klokka 6. På antidoping Norge på døra. Og nå er klokka 10:30. Akkurat ferdig med middag. 4 timer trening. 1 time søvn på dagen. Alt hva vi har rukket i dag. Vi gjør ikke roa på samme måte noe annet sted enn for å nå på. Her bor vi nå. Her har vi spist frokost. Og så skal vi sykle her forbi Tyenholmen til Fonsbu og Eidsbugarden. Så legger vi fra syklene her, type. Og så skal vi gå eller jogge langs Bygdim. Og så skal vi oppover mot Oksdalen. Og så kommer vi opp her da. Og da skal vi litt inn Oksdalen før vi da skjærer opp mot Slettmarkkampen. Så skal vi over den, og opp til Slettmarkpiggen, 2164 meter. Det blir bra. Hvor er vi? Og nå har jeg glemt hva den heter. Var det ikke Slettedalspiggen? Slettemarks, nei. Ja. Slettemarkspiggen. Et eller annet nå i den enduren. Ganske kult opp, faktisk. Ja. Vi hadde en liten sånn depresjonsmode nederst der, hvor det var sånn, ok, her var det mye stein. Så ble det veldig kult. Så, og nå føler jeg at vi skal bort der etterpå, men det ser ut som en liten fis. I forhold til dette massive her, da. Så nå er jeg liksom litt mer oppmessen, kjenner jeg. Nå er jeg liksom... Nå leverer det, da. Det jeg egentlig lurer på, da. Det er jo hvordan er det å forholde seg til disse humørsvingningene. Det er ikke lett. Så må vi da, tror jeg, vi må litt tilbake. Og så skal vi bare... Gli ned på ski. Eller ikke på ski da, med barna, men sånn på ski. Satte på at det blir en del kult rundt derfra. Se for meg at jeg har et tanke i hodet på hvordan jeg kommer til å se så proff ut når jeg sklir på hele nedover. Og så blir realiteten noe helt annet. Men! Etterpå skal vi da opp der. 9 høydemeter opp mot Galdeberget. Nå tar det her. Jodenheimen! Gio! Avslutter da på Galdeberg-tiden 2035 meter. Ja da! Jeg kan ikke mer. Men altså, jeg tenker bare for fans da. Nei, tulla.
For folk som har fulgt med på oss, er det noen som husker det vannet der? For det er nemlig verdens lengste vann, som vi gikk med pulk over. Det velkjente verdens lengste vann. Det heter det, verdens lengste vann. Også kalt bygdin. Tenk at vi var her ikke lenge siden det. Før vi da bare dunker ned igjen, ned mot bygdin. Og så følger da verdens lengste vann ut igjen til syklene. Og så blir det jo da en fantastisk restitusjonstur for slitne bein på sykkel tilbake til middag. Klokka, hva er den? Den er 8. Det vil da si at vi har vært ute i litt over 9 timer. Og så har vi 27 kilometer over 2000 høydemeter på beina. Og nå noen gode kilometer på sykkel også. Så det er hva jeg vil definere da, som en solid treningsdag. Stor dag. Stor dag. Og nå er det hjem til? Nå er det hjem til camp. Hjem til taco. Og bål. Og bål. Og signaturdesserten vår på tur. Banansplitt. For å ikke fryse. Ikke fryse? Ja, du har da på deg vinterbukse. Det er jo vinterbukse på, det er jo ikke mange plussgradene. Er det noe jeg har hatt i, så er det fryse. Siden vi bor i bilen, så kan man jo ha med seg ekstra varme ting. Jeg må nesten vise. Triks er jo ikke fryse på føttene, ikke sant? Skallbukse. Wintermerch. Lange sokker. Stilongs. Ja, det også. Men den tenkte jeg ikke å kle meg da. Avokadostein. Kan det gå? Kan det grilles? Ser du meg? Fortsettelse følger. Hva slags taco der? Turtaco. Stekt løk, stekt paprika, stekt pastinakk, stekt sopp. Fokus på steking, fokus på varmt. Og så guacamole. Hver gang jeg lager guacamole på tur, står som her, stamper, tenker jeg. Fy søren, stavmikseren min hjemme. Den er jeg takknemlig for, den. Livets kontraster. Ingrids taco. Ja. Lager bolle først, blande alle sammen, så lager lefse. Utradisjonelt, jeg vet det. Jeg skjønner om folk vil diskutere. Men jeg bare kjører min egen greie. Min egen taco-greie. Hva er dommen da? Altså, nå er det jo jeg som har laget det da. Men det var jo beste. Helt ydmykt, så å si. Når jeg laget det selv. Men det var det. Alt smaker jo bedre ute da. Det er quote on quote. Ja. Nå smaker du også. Det der er en god bit. Nå er jeg mett da. Blir digg med dessert da. Hva er dessert med Agi? Nei, jeg er faktisk ikke mett. Du har ikke det? Nei. Nei, men slapp av. Det blir dessert. Slapp av bro. Det blir dessert. Slapp av bro. Er du bunnløs? Er det en klassisk bunnløs dag? Ja. Det er konsentrert banansplitt laging her. Med litt ekstra sånn kjekstopping. Det hadde vi. Det var det vi har. Siste gang så var det peanøttsmør. Og så kjører vi på med litt ekstra salt siden vi er på tur da. Der! Voilà! Like godt i. Nesten enda bedre enn alltid.
Jeg har banan og sjokolade som er så god. Dette har vært en bra dag. Det er ikke mye å si på denne dagen her. Hæ? Det er ikke noen ting. Livet. Åh! Fikk du det på film? To kast? Fikk du det? Åh, jatsi på tur, ass. Det er ingenting som har så selvtillitsbuss som det. 5 jatsi på 2 kast. Så du fikk 4 toere på den der? Altså, jeg som tenkte denne dagen her ikke kunne bli bedre. Det ble den akkurat. Jatsi-kongen! Dronninga. Jeg går faktisk litt nedover nå, da. Men så lenge du fikk jatsi på film, så er det ikke så nøye. Men vi trenger ikke ta resultatet, faktisk. Vi kan bare gi oss på at jeg fikk jatsi på 2 kast. Ja. Og så at det var en bra kveld. Så droppet jeg snakke om de andre jeg måtte stryke og sånn. Det er ikke så mye vits å snakke om. Vi er enige om det. Ja. Men jeg tror jeg vant. Sånn. For your information. Ja.